Hey, ooh. Come on, show two. Når er det påskeaften, eller første påskedag da? Ja, det er første. Ja. Jeg tror det er første påskedag i dag. Det er en veldig koselig dag da, på en måte. Ja. Ja. Ja, det synes jeg også. Ok, og her har jeg fire påskeegg. Det var sin. Og det er påskeabhånen som har legget graver oppi her. Det blir spennende hvilken egg det er. Det er veldig koselig av deg, konge. Og ordnet er så fint til oss. Ja, men før vi åpner eggene, så skal vi se hva vi skal gjøre. Det blir spennende. Så først skal vi si høy og hva vi skal gjøre. Så skal vi ha kongekvist. I dag er det hamstren hans mot Nørvenis hund. Ja, det blir spennende. De to kongene, de er veldig flinke begge to, sikkert. Ja, du husker vel at du og jeg, Bernt Bæver, ble med i quiz, ikke sant? Ja, jeg husker det. Det var veldig artig å være med. Han var ikke så god, men det var ganske artig. Ja, og så skal vi ha kongens krimmysterium. I dag kommer svaret hvem det er. Ja, jeg vil ikke si noen ting. Jeg er med i mysteriet der, men jeg vil ikke si noen ting. Politimann, Bernt Bæver eller Filippa. Ja, ja. Ja, og så skal vi ha fakta fra kongen. Ja. I dag er det fakta om påske. Ja. Det blir fint å lære litt mer om påske. Ja. Det synes jeg blir fint. Ja. Og så skal vi ha fantastiske dinosaurer. Ja, ja selvfølgelig. Ja, det blir spennende så å lære mer om dinosaurer. I dag skal vi lese om en dinosaur som ligner litt på en påskeskilling. Det er en mikroraptor. En mikroraptor, kan du se hvordan den ser ut? Du kan få se den når jeg leser om den. Og så skal vi ha kongen møtet inn. Da skal jeg møte på påskeskillingen. Husker du hvor jeg møtte skillingen hen? Jeg tror det var på den gården som heter Vollgård. Ja, det var der jeg møtte skillingen. Ja. Ja. Og så skal vi åpne eggene og si har det bra på påskedyrespråk. Og hva påskedyrespråk er, det skal jeg si på slutten. Ja, ja. Det blir koselig. Da begynner. Det er ganske spennende dere da. Ja, det blir spennende. Ok, da begynner kongekvist! Hei, dere! Nå er det påskekvist igjen! Hurray! Jeg er så veldig glad for at jeg får være med på dette. Fantastisk! Ja. Jeg har stor interesse av å quiz, og gjette på quiz. Ja. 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 Og du, det er den tredje gangen du er med, Amsterdam Hans. Ja da, jeg er med. Fortsatt, jeg har aldri fått til å gjette riktig. Jeg håper jeg får det til i dag da. Ja, la oss se da. I dag er den siste påskekvisten fordi at den påske er jo snart slutt da. Og i noen episoder av quiz så sa jeg jo at du taper den tredje runden. Men selv om du taper så skal du få en bli med da. Det har vi bestemt nå. Jeg er veldig glad for det altså, at jeg får være med. Ja, tusen takk. Ja, bare hyggelig. Ok. Og påskekvisten er at jeg viser hvor mange påskeegg det er, og så skal jeg vise det bare på 3 sekunder, og så skal dere gjette hvor mange egg det er. Ja, det blir spennende! Spennende! Jeg gleder meg veldig. Ja. Amstein Hans, hvis du kommer på hvor mange påskeegg det er, så må du bruke tamburinen. Ja, skal jeg gjøre sånn? Jeg må hoppe på den. Ja. Ja, og Nørve? Hvis du kommer på hvor mange påskeegg det er, så må du bruke marakassen her. Da skal jeg spørre på denne marakassen, se her. Så opp og... Ja, sånn. Ja, det skal jeg klare. Det skal jeg klare veldig fint. Mm-hmm. Ok. Dere hjemme kan også bli med og gjette hvor mange egg det er på bildet. Ok. Her er det hvor mange egg det er. 1, 2, 3. Ja, jeg tror jeg så. Jeg telte veldig fort. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
jeg tror det er 11 egg. 11. Nå er dere 11. Ja, da må jeg gjøre det. Jeg må si en ting, kong. Jeg er et neshorn. Jeg ser ikke så godt. Neshornet ser ikke så godt, vet du. Men jeg så cirka sånn, jeg prøvde å se, og jeg tror det er 74. 74? Nei, det er ikke så mange egg der. Ikke 74? Ja. Ok, da må jeg få tenke. Men du skal se en gang til. Se en gang til. 1, 2, 3, da er det borte. Ja, ja, nå tror jeg. Jeg har telt veldig for, ja, 122. Nei, det er ikke mer enn det. Nei, jeg vil jo vinne min. Det er veldig vanskelig at jeg har. Jeg tror jeg så noe ting nå. Kan det være at det var 17? Ja! Ja! Store min, hvordan klarte du å se at det var 17? Det er fantastisk. Det er fordi du ser så dårlig. Ja, jeg tror det var 122. Ja, altså. Nei, det er så lite. Det var helt på vindene, på savannen. Her spiser tøllene hvor mange egg det er. 17. Nå ser jeg at det står tall på den. Det var mye enklere når det står tall. Ja, jeg skjønner. Okay. Gratulerer, du lille marsvin. Det var fint. Nei, han er ikke marsvin. Din lille hamster. Du ser så dårlig. Jeg ser så dårlig. Og du kokk. Nei, jeg kommer. Jeg må ha briller. Jeg må kjøpe meg briller. Ja. Det er sikkert. Ja. Ja, men tusen takk for at jeg vant da. Er det noe premie eller sånt, eller? Jo, du skal få premie. Vent litt. Du er et egg. Og inni døren ligger premie din. Så spennende. Kan ikke du hjelpe meg å åpne da? Jeg skal hjelpe deg. Du er et egg som du kan lære. Det gleder jeg meg til. Jeg gleder meg. Vil du hjelpe meg? Det er så nerve. Ja, jeg ser så dårlig, vet du. Jeg kan ikke male. Jeg ser jo ikke noen detaljer. Du må gjøre dette alene, men jeg kan stå ved siden av deg og se på. Ja, ok. Ok, det var fint, du store kanin og kokken. Det var fint. Ja, han er ikke kanin, jeg er kokken. Nei, unnskyld. Det var koselig, jeg ser ingenting. Det var koselig å være med. Takk skal dere ha, jeg må dra en tur nå. Ha det. Ha det. Nå må du ha dømsen hans. Ha det da. Tusen takk for at jeg fikk med. Ok, det var den siste påskekvissen, fordi at påsk er jo slutt nå straks snart. Ok, ha det! Ha det! Kongens krimmysterium. Hei, dere. Du husker vel, på torsdag, da så dere en film om ballerina som putter ballerina sex opp i egget og legger det inn i kjøleskapet. Ja. Og oppi der var det ballerina. Og så du tre mistenkte. Var det politimann, eller Filippa, eller bare en kæver. I dag kommer svaret hvem det er. Den skilde er Bernt Bovard! Gratulerer til dere som klarte det! Gratulerer! Og vet du hva du får? Bernt Bovard, han ville, han hadde, du så vel kanskje når ballerina ville, du så Bernt Bovard, som oppdaget om det var Bernt Bovard, så du vel, det var ikke noe kvister bak ryggsekken hans. Kvissene lå igjen i kjøleskapet. Eggen var inne i sekken. Fordi at egget fikk ikke plass med kvissene og sekken samtidig inne i en sekk. Så derfor måtte det være så. Og hun Filippa, hun drakk et stort glass vann. Ja. Mens politimannen, han kjøpte ballerina-seks på butikken. Ja, Filippa hadde ikke tid til å ta egget. Nei, for de lekfigurene sine. Det er derfor han hadde smule i seg. Men bare, slutt! Bare, du, jeg kan vente den fram hit.
Kom på et prøve, kom, kom. Ja. Jeg har en tilståelse å komme med. Ja, konge. Ja. Det var meg. Ja, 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 jeg sa jo det til kjernen i sted. Ja. Unnskyld til alle sammen. Men ungene mine ville ha ballerina kjeks. Og derfor så ble jeg så fortvilt. Jeg hadde ikke peng. Og så la jeg kvistene inn i kjøleskapet og tok egget. Unnskyld. Nå, du kom på noe. Jeg skal aldri gjøre det mer. Jeg lover det. Du kom på noe. Og takk skal du ha, kongen. Jeg skal bringe tilbake, det var igjen, jeg spiste ikke opp alle kjeksene, jeg skal gi tilbake til ballerina, ja. Fire kjeks. Kanskje du kan spørre ballerina først, neste gang? Jeg skal spørre, jeg lover kongen, jeg skal ja. Aldri gjøre det mer. Nei. Jeg angrer meg. Ja. Okay. Ok. Men da må jeg gå tilbake til ungene. Takk skal du ha, kongen. Ja. Ja. Ha det. Ok, ha det. Ha det. Hun på en favor, han mente ikke egentlig å stille egne til ballerina. Ok, det kanskje på søndag så kommer den skilje på besøk hit. Ja, det kan være. Ok, men vi ses da på torsdag, så kommer neste forberedelse. Ok, hodi! Fakta fra kongen. Skjøpere fine påskeeggen. Kanskje jeg kan gi gave til noen med de? Ja, oppi det her påskeeggen. Ja. Sånn, da er de oppi. Da må jeg legge. Sånn, da den bakkes inn. Og sånn, hei dere. Jeg bakker opp en gave til en av vennene mine i dag. Ja. Og i dag skal jeg fakta fra kongen. Og det vet du så klart hvor det er. Det er fakta om påske. Ok. Hvorfor feirer vi påske? Svaren er... Her kommer svaret. Påsken er den viktigste og eldste kristne høytiden. Den feires til minne om Jesu lidelse, død og oppstandelse. De som tror at Jesus stod opp fra de døde, kaller seg kristne. I tillegg har feiringen fått flere innslag av folkelige uttrykk, som egg, hare og kylling. Ja. Når feirer vi påske? Svaren er, ifølge den gregorianske kalenderen faller påskedagen på første søndag etter første fullmåne, etter vår jevne døgn. Det vil si tidligst 22. mars og senest 25. april. Ja. Og symboler, her kommer symboler. Den gule fargen symboliserer solen, siden gult er solens farge. Ja. Egget er et tegn på spiren til nytt liv, livskraft og ny liv, og for Jesu oppstandelse. Ja. Dekorerte
Egg bringer lykke og beskytter mot onde ånder. Ja. Kyllingen er symbol på nytt liv. Ja. Det er stort kjøtt, bare vi i Norden som bruker påskekyllinger. I det sørlige Europa og USA er det påskeharen og kaniner som brukes mest. Ja, det visste jeg. Det er kanskje påskeharen har vært hos hjemmet mitt. Kanskje. Ja. Haren kommer fra Tyskland og Schweiz og stammer fra 1700-tallet. Den er et symbol for fruktbarhet. Lammet var offergave og et symbol på at Gud offret sønnen min. Ja. Påskens dager kommer her nå. Den første dagen i påsken er palmesøndag. Da red Jesus inn i Jerusalem, på et esel. Folk sto langs veien med palmegreiner og hyllet han som en konge. Ja, jeg er jo konge. Derfor heter denne dagen palmesøndag. Ja, så. Dere alle tror på Jesus. Ja, og noen tror på meg. Tror på meg, ja. Skjærtorsdag feires til minne om at Jesus spiste påskemåltidet sammen med disiplene sine. Ja, og vennene sine. Dette var det siste måltidet Jesus spiste, og nettopp dette måltidet gjør Jesus til den første nattverden. Ja. Langfredag bar Jesus korset gjennom byen. Han blir festet til korset og dør der. Det er den alvorligste dagen i kirkeåret. Ja. Og Jesus, han ble 44 før Kristus og døde i 33 etter Kristus. Så det blir, nei, jeg mener 30 etter Kristus. Unnskyld. Så han ble 33 år gammel. Og i går, altså i 3. april 2021, var det 1988 år siden han døde. Ja. Ok, neste fakta. Dagen etter langfredag kalles påskeaften. Ja. Denne dagen er kirken samlet i sorgen over Jesu korsfestelse og død. Ja. Første påskedag er den dagen Jesus våknet opp som levende mennesker igjen. Det er dette de kristne tror på, at Jesus sto opp fra de døde. Jo, ja. Andre påskedag, ja, viser Jesus seg for disiplene som hadde fulgt Jesus i flere år. Ja. Og her kommer den siste faktoren. Du kjenner vel kanskje en fra Ingeborgs? Det er Chuck. Og vi vet hvorfor han heter Chuck egentlig. Det er for, skal jeg si for det? Ja. Det blir spennende for dere. Det er fordi at hun har jo en gul, påskeskyllinger, kyllinger er gul. Og han ligner litt på kylling fordi at den er gul, ja. Og på engelsk av kylling kalles chuck. Og så tar vi vekk en og legger på en u i stedet. Så har vi den. Ja. Ok, det var fakta om påsken i dag. Så nå må jeg levere egget her til vennene mine. Ja, kanskje til Rosa. Ja, da blir hun sikkert. Eller kanskje lappen.
Da biter han påskeeggene sikkert. Jeg tror jeg gir han en ny påskeleke i stedet. Kanskje en påskeskillingleke? Kanskje det finnes sånt sånt da. Ok, det var fakta fra meg i dag. Nå, god påske, det er jo første påskedag i dag, egentlig. Og så skal jeg si den siste ting, som jeg glemte forresten. Den slutter i dag. Det slutter på det siste dag av påske i denne året er 5. april. Ja, det er altså i morgen det. Ok, ha det, og god påske! Fantastiske dinosaurer. Hei, hei, dere. I dag skal jeg lese en dinosaur som ligner litt på chili. Ja, det er en mikrodaptor. Her er bildet av den. Ja, du ser enda en bilde av den fra fantastiske dinosaurer-boka. Ja, den får du se på lenge fordi at da skal jeg lese den. Ja, og det ligner litt på en chili, kanskje. Kanskje? Ja, ok, da åpner jeg boka. Og da er det mikroraptoren. Det ligner litt på et skilling. Ja. Ok. Den levde i Kina. Ja, så. Og navnet betyr liten jeger. Ja. Og lengde 80 centimeter. Det er en av de minste dinosaurene på denne boka her. Og vekt 1,5 kilo. Og når det levde, det var for 125 til 122 millioner år siden. Ja. Og den spiste fisk og øgler. Ja. Ja. Det står ikke noe latinsk navn her under der, men mikroraptor er sikkert latinsk navn, tror jeg da. Ja, helt sikkert. Denne lille fjærkledde dinosauren hadde 4 vinger. 2 på armene, og 2 på beina. I tillegg til en fjærkledd hale. Mikroraptoren hadde klør på vingene, og brukte dem for å klatre i trær. Klatre, klatre, klatre. Dinosauren brukte de 4 vingene sine til å glide fly mellom trærne for å slippe unna farene på bakken. Akkurat som Valises flygefrosk. Ja. Vil du at jeg skal lese om den? Å, den finnes i fantastiske reptilene og fibiboka. Den skal jeg lese om i neste Lammekongen-episode. Ja. Forskere tror ikke at mikroraptoren kunne lette fra bakken. Nei. Mikroraptoren brukte glidevingene sine til å angripe øgler som levde i trærne. Når den glidefløy over vannet, kunne den også fange fisk. En mikroraptor var en nattjeger som så veldig godt i mørket. Aha, godt syn i mørket altså. Sånn som katt, ugle og mange andre dyr som er nattdyr. Ja. Det var en fin mikroraptor, altså. Hvis du finner ut mer om den, så kan du finne ut på en dinosaurbok, hvis den finnes der da. Eller finne ut på nettet. Ja, eller kanskje det står på nettet at det ligner litt på en kylling. Kanskje ikke egentlig da, men den har en fuglenebb, sier du vel. Men det er små tenner der. Ja. Det er en slags kylling-dinosaur. Eller kanskje en fugledinosaur, eller... Vet du ikke? Det er bare sånn. Ja. Hva gjør det? God påske! Hørte dyrene! Åh, hallo, hallo! I dag huser på veldig masse fugler her, og det er det skjønne. Jeg har gjort andre påsketer. Det skal
de vokser da, da de blir store. Ja, tenk hvor mange det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, jeg må til legge til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det er 16 skillinger her. Ja. Lille påskeskylling. Ja. Du er så veldig søt. Ja, se. Å, der er en gul igjen. Det er bare en gul skylling her. Ja. Men nå er det gått over på en påske. Men vi kan huske på skyllingen. Fortsett. Ja. Ja. Oi, se, det er en gul skylling til. Ja, det har en hvit hode. Ja. Noen er brun, og noen er grå, og noen er svart. Ja. Jeg må stå her. Ja. Jeg vet at skyllingen de kommer ut av bygget. Det vet du. Ja. Oi, det er en skylling som er interessert på meg. Skal vi ønske å ha den kylling hjem? Ja. Men jeg tror best at kyllingen må være her i dyrebutikken. Ja, det er det beste. Jeg bare elsker kyllinger. Hei, det var morsomt å se på alle innslagene, altså. Du må ikke være lei deg, Bæver, for at du stjal det der. Det går bra. Ja, jeg er flau. Unnskyld, jeg har sagt unnskyld til kongen allerede. Ja, unnskyld. Det går bra. Ja, det går bra. Du er ikke noe tyv egentlig. Jeg vet det, du er en snill bærer. Ok, da skal vi åpne hver sin påskeegg. Den her. Påskeren har sagt at den her er til meg. Da vil jeg åpne den. Han skal åpne den på bærer. Det blir spennende. Ja, det blir spennende. Så skjø. Oi, der får det. Sky! En påskelue! Nei, men... En liten påskelue, det var da trivelig. Se, jeg kan hoppe en sånn. Den var fin, konge. Ja, ja. Og så din jobben bare tror det er politimann. Nei, det er politimann sin presang her inne ja, her. Ja, du må ikke ta min presang. Nei, jeg tuller bare. Nei, jeg mener ikke å gjøre det da. Det her, den der presangen er perfekt. Ja, sånn ja. Se her, her er presangen din. En politisnegle. En liten politisnegle. Ja, men det var da koselig. Den kan jeg ha på pisila mi. Tusen takk, konge, det var koselig. Ja, var det gøy. Og så bandbarer. Det her er gaven din. For det er den store gaven. Ja, men det var jo forferdelig gulig. Jeg skal hjelpe deg opp. Ja. Du er heldig, du, Bæver. Ja. Sånn, ja. Ja. Se her! Dette er til barnene dine! En Lego-sett! Skal den få bygge en påskekylling? Oi, sånn, ja. Skal den få bygge en påskekylling? Det var da fantastisk snilt. Ja. Da blir jeg så glad. Ja, det er barnene sine. Du var heldig, du. Og så du så, din gave. Ja. Den der gaven blir spennende. Ok, jeg skal hjelpe deg å oppdøte det. Men det blir da en fin påske likevel, Bæver. Ja, jeg vil si det. Det er så dårlig ut en stund, men det gikk da bra det etter slutt. Ja, det gikk det. Hva er det? Det er... Hva du fikk for noe? Rubikskube. Er det Rubikskube du har fått? Ja, den kan jeg lese på. Det blir spennende så fint for deg, he? Ja. Ja. Ok, og nå skal vi si hva det blir på påskedyrspråk. Påskedyrspråk er at vi må komme på noe dyr som er gule. Min tur først. Ok. En påskeskilling sier pip pip. Og så din tur, Rosa. Ja, da må jeg komme på en giftig gul frosk, sier rabbit. Og så din tur. Det var artig. Jeg kan finne på en tiger som er gul. Ja, sier... Det var kanskje litt rart, men... Din tur, Bæver. Ja. Ja, skal vi se. Da sier jeg en gul elefant. Han sier... Men det finnes jo ikke gul elefant.
Ja, ja, okej. Okay. Det är påske. Vi där det går. Ja, ja, du får gå. Ja, du får gå. Ja, ja. Okej. Okay. Ja. Då ska du dröja med varsin deras present. Ha det då. Det var kusligt. Ja, det var kusligt. Ha det. Ha det. Åh, det var en kuslig påske. Den här påskelua kan jag ha på nästa år kanske. Nästa påske. Okej. Okay. Vi ses. Adi, god påske! Oj!